Per dag så kommer vel inn minst 5 hot. Aschberg tar opp jakten på nettrollene. Flyene skriver du om. Slipp ikke si at det er jeg som har gjort det. Vi vet jo at du gjør det. Trolljegerne. Premiere mandag 21.30 på TV3. Cecilia Brekkhus bokser når Viasat 4 i kveld viser Fight Card direkte. Her hos oss handler det også om en tøffing som gjerne slår ut tenna på motstanderne sine. Det høres røft ut, men denne ishockeybølla må ta straffarbeid som tannfe i tyllskjørt og det hele i Tooth Fairy.